she's lost these four dreams tonight. The thought crosses my mind. Først, tusen takk for at så mange har møtt opp her i dag. Helt fantastisk. Som dere alle vet, så gjelder det jo saken til Hjalda, som vi vant i tingretten 20. august, som dessverre UNE anka i siste sekund den 20. september. Vi heiv oss som gode tromsøværinger i kalosjene, og så starter vi aksjon på nytt igjen. Dagen etter anken var vi i gata, samlet inn penger. Vi har trommet sammen folk for å lage dette arrangementet. Vi har fått utrolig mye fin støtte. Alt ifra vår kjære ordfører, artisterne våre, ungdommen, klubber, foreninger, bedrifter. Absolutt alle er positive og støtter saken. Jeg skal ikke si så veldig mye mer i innledningen min her. Men han dere hørte spille her innledningsvis, Marius Brynjulfsen heter han. En av Tromsøs deltakere i Idol. Og dere har helt sikkert vært borte i denne i løpet av dagen. Så det vi oppfordrer folk til å gjøre, og jeg tror de aller fleste dere har puttet penger på. Vi kommer selvfølgelig til å stå når dere går ut også med bøstene. Dere slipper ikke ut uten å betale. Det var en liten fleip da. Da vil jeg ønske velkommen til Ragnar Olsen og Julie Arlopnes, som skal synge sangen om Hjalda. Vær så god. Ja. Ja, denne sangen her, den, det var jo sånn at er det bedre nå da? Ja, det var ikke sangen som var begynt. Ja, jeg skrev den her, det er vel cirka 5 måneder siden, sånn at den kunne urfremføres 1. mai på bursdagen hennes Hjalda. Og da spilte vi den på torget, og det var litt tydelig at etter hvert da ute i august at den måtte skrives om i alle fall. I alle fall siste vers. Men sånn ville jo ikke UNE at det skulle bli. Så vi har den fortsatt som en, ja, vil jeg si, en kampsang på sin måte. Og nå har for første gang på den og Julie. Så vi skal ha en liten utfremføring av den som du vet. Ja, klar. Er vi klar? Ja. Da skal vi sjekke bare. Det er litt høy den gitaren, er det ikke det? Ja, da begynner vi.
forskrekka, sånn som horen bakken ned. Jalda, Tromsø-jenta, kan som ikke rart. Tegning og teater og piano, det er klart. Går på gamle Gyllenborg og er nok populær. Ragnar og Julie, en bitte liten påskjønnelse fra oss i støttegruppa. Tusen takk. Gi dem en skikkelig applaus. Dere har sikkert også lagt merke til at det er noen folk som går rundt og selger lott. Vi har en kjempepremie, en stor fruktkurv, som ordføreren står og holder på der på siden. Han står ved siden av den. Så helt på slutten av det her programmet her, så skal hun og Jalda ta hatten, og så skal hun trekke vinneren av den fruktkurven. Så underveis er det bare å kjøpe lodd så det står etter. Over til en veldig, veldig hyggelig person i Tromsø by. Vi har en ordfører som heter Jens Johan Hjort, som i de siste dagene i hvert fall har gjort en kjempejobb for denne saken. Jeg skal rett og slett bare gi ordet til en ordfører som er i tusen. Vær så god, Jens Johan. Tusen takk. Kjære Hjalda, hjertelig velkommen til Rådhuset. Dette huset her kan du betrakte som ditt annet hjem. Her vil du alltid være velkommen. Vi er veldig stolte av deg. Vi er veldig stolte av at du vil bo i vår by. Og nå er det din by også. Så tenkte jeg i morges, kanskje om 25 år, så er det du som er ordfører i Tromsø. Så tenkte jeg at du kommer til å bli en fantastisk ordfører. Kjære støttegruppe og andre støttespillere, uten dere hadde vi ikke vært her i dag. Uten dere ville ikke Hjalda vært i Norge i dag. Gjennom deres varme engasjement, menneskelige støtte og utrettelig innsats for Hjalda og hennes familie, måned etter måned,
vil i alle sak ikke komme til retten. Vi skylder dere et stort takk. Det var en gledens dag da Oslo tingrett avsa sin knusende dom. En lagseier av dimensjoner. Og Hjalda, du var verdens gladeste jente. Vi ble alle provosert over at UNE ikke fattet sin beslutning om anke raskt. Det er umenneskelig å bruke en hel måned når en liten jente går og venter med en alt for tung bør på sine skuldre. Jeg trøstet meg med at det måtte bety at de ikke ville anke. At de ville vente til støyen hadde lagt seg. Og så anke, nei, ikke anke i fred og ro. Derfor var sjokket og vreden enorm da UNE anket i siste liten. Men det som likevel provoserer meg aller mest, det kom frem i en e-post som jeg fikk av Helge Hole for 4 dager siden. Der skriver han: «Som du selvfølgelig har fått med deg, har UNE anket saken. Det betyr i første omgang at støttegruppen til Hjalda må betale saksomkostninger som UNE egentlig var dømt til å betale. Vi har allerede betalt 100 000. Det gjenstår å betale 95 094 kroner, som vi er i gang med å samle inn. Vi har allerede fått inn en del, men mangler ca. 60 000. Og så fortsetter han: «Vi trenger all mulig hjelp og støtte for å få disse pengene inn, da dette kun dekker utgiftene som har vært i forbindelse med tingretten.» Da gikk det langsomt opp for meg at UNE faktisk ikke hadde betalt de saksomkostningene de var blitt idømt i tingretten. Og det var da jeg tenkte, og nå er jeg litt usikker på om biskopen er til stede, men da har han, må han ha meg unnskyldt, men jeg tenkte: «Dette går fanden ikke an.» Og etter å ha trukket pusten diverse ganger, så kom ideen til ambassadøraksjonen. Og for 22 timer og 40 minutter siden skrev jeg følgende på Facebook: «Kjære Hjalda-ambassadører og aspiranter. Hjalda vant i Oslo tingrett mot UNE. UNE ble idømt saksomkostninger. Dersom UNE ville gi Hjalda en fair sjanse, hadde de betalt saksomkostningene nå. I motsatt fall innebærer at UNE satser på at Hjalda ikke kan betale sine saksomkostninger, og at UNE vinner på walkover, uten lov og dom.» Jeg har tro på det gode i menneskene, og jeg håper at UNE betaler. Foreløpig har det ikke skjedd. Til nå har 12 Hjalda-ambassadører gitt 1000 kroner under mottoet «Tusen takk for at du valgte Tromsø, Hjalda». Hvis vi klarer å rekruttere 48 til, har vi dekket saksomkostningene for tingretten. Da blir det ikke walkover, men hjemmeseier. Tromsø UNE 1-0. I morgen klokken 15 skal det holdes en markering på rådhuset for Hjalda. Hvor morsomt hadde det ikke vært om vi hadde vært i mål til da? God ambassadørhelg alle sammen. Hilsen Jens Johan. Og jeg visste at Tromsø har fantastiske innbyggere, men den responsen som kom var over all forventning. Mange, mange har bidratt tidligere. Mange, mange har bidratt om igjen. Mange, mange har gitt nye bidrag. Responsen har vært helt overveldende. Og det underbygger at Tromsø er den varme, rause, inkluderende byen med de varme, rause menneskene. Men vi har også fått penger fra andre steder i landet, og til og med fra utlandet. Så her, dette er en sak som rører i det ganske land og utover landegrensene. Barn har gitt ukepenger. Tromsø Thai-forening startet 2000 kroners rullingen, som da ble en slags oppfølgingsaksjon hvor bedrifter og foreninger ga 2000. Den fikk sitt løft fra klokken 5 i morges, da vi sendte en e-post ut med oppfordring til en del bedrifter om å bidra.
Vi har fått bidrag fra Danmark, fra Kanada, fra Bergen, Bodø, Asker, Mo i Rana. Og da har vi til og med fått bidrag fra Violet Råd på Svalbard. Våre egne verdensstjerner. Og kjære venner, vi passerte 60.000 vel en time før fristen. Og det ruller fremdeles inn. Da måtte jeg sette meg ned og skrive appell. Men det kom stadig vekk sånne ting som forstyrret på skjermen med penger som ble betalt inn. Men jeg må understreke veldig sterkt. Jeg har kun jobbet i noen dager med denne saken. Jeg var heldig jeg fikk lov til å komme inn på et tidspunkt da denne saken hadde et voldsomt moment. Det er alle giverne som skal berømmes, og det er alle i støttegruppen og alle menneskene i Tromsø som har jobbet utrettelig måned etter måned for å støtte Hjalda og hennes mamma og pappa. Det er de som har æren for at dette har gått så bra, at så mange har lyst til å bidra. Vi er utrolig heldige at vi bor i en by som har så grunnleggende empatiske innbyggere. I litt over et døgn har det vært Tromsø mot UNE. Tromsø vant. Vi vant. Og UNE, vi møter vel forberedt til returkampen. Vi har Hjalda som spiss. Og dere har når alt kommer til alt ikke en sjanse. Vi skal beholde Hjalda hos oss i Tromsø, og vi gir oss ikke før det er endelig rettskraftig. Takk. Tusen takk til Jens Johan. Nå skal vi over til litt annet enn appeller og sånt. Vi har jo noe her i Tromsø som heter Kulta, som driver og opptrer og turner og som leder og litt av hvert. Da har vi fått besøk av to jenter fra Kulta som heter Ingeborg Sæverud. Hun har drevet på i Kulta i cirka 3 år, mens hun Anna Ling har faktisk vokst opp med Kulta. Jeg fikk beskjed om at hun var født i Kulta. Så får vi se hva de har oss å bidra med og underholde oss med i dag. Vær så god. Thank you.
tusen hjertelig takk. En rose hver til to nydelige roser. Vær så god. Vi har også mer dans på programmet. Noe som heter, for oss godt voksne, så er det kanskje litt uforståelig, men det heter hiphop. Han, Nikolai Lopez, kjent som Mini Lopez, og han Bjørn Tore Hilmarsen, kjent som BT. Begge to er medlemmer i dansegruppa som heter Undefined. Og Nikolai, han er danser og produsent, og det samme med han BT. Og begge har vært med på å produsere forestillingen Alexander den Store på HT tidligere i år. Så da gir jeg rett og slett gulvet og beina til disse to ungdommene her. Vær så god. Hjertelig takk. Han har bare vært så sprek som dere to. Det er helt utrolig. Men jeg vet ikke hva dere laget av heller, om dere limt i reddene eller... Dyktig var de i hvert fall. En rose til dere også. Tusen takk for støtta. For å få til det her arrangementet på Rådhuset, så har det vært ganske mye arbeid. Ved siden av at vi jobber i støttegruppa med en god del ting, så har jeg faktisk fått to pene damer med meg til å stille i stand det her på, det, på huset her. Så jeg vil faktisk be Tove og Jorunn til å komme opp hit, og så mottar en skikkelig applaus dem også. Jeg skal ha all ære på Rådhuset. En annen støttespiller i saken som har et varmt hjerte for Ojalda, familien hennes og hele Tromsø. Det er vår kjære biskop. Han har også sagt seg villig til å holde en appell her i dag til støtte for Ojalda og saken. Vær så god til oss. Ja, kjære alle sammen, kjempefint å se at det er så stort engasjement og så stor oppslutning på en lørdag ettermiddag.
Unes anke i denne saken kom ikke uventet på meg. Jeg har hatt nok så mye med Une å gjøre, og jeg vet at jeg ligger stor prestisje i de sakene som de behandler. Jeg håpet det beste, men jeg tenkte det verste. Og måten Une har gjort dette på, som ordføreren har redegjort for, det er egentlig etter min mening en krigserklæring imot en tiåring. Det er en krigserklæring imot en tiåring. Denne saken er en veldig dårlig sak for Une. For det første så er dommen klar. De menneskelige hensyn teller til barnets beste. Og for det andre, dette er Davids kamp imot Goliat, rent mediemessig. Une ville ikke tapt på noe som helst på å la denne saken passere. Men anken viser at det knytter seg stor politisk og ideologisk prestisje til asylsaker. Jeg hadde håpet at stortingsmeldingen «Barn på flukt» skulle skape større rom for de menneskelige hensyn og prinsippet fra barnekonvensjonen om å ha barnets beste for øyet. Men meldingen er etter min mening mer opptatt av å begrense problemet «Barn på flukt» enn hvordan vi kan hjelpe dem. Foreløpig ser jeg ingen lys i horisonten. I meldingen er man mer opptatt av å lansere tiltak for returavtaler, effektivisering av politiets arbeid og økte budsjett for tvangsreturer. Tiltakene forsøker ikke å realisere barns rettigheter. Fest om Norvegen ser ut til å befeste sine grenser. Og det moratorium for asylbarna som både ordføreren og jeg har etterlyst, det ser vi foreløpig lite til. Man trenger ikke å endre utlendingsloven for å føre en rausere politikk overfor asylbarna. Utlendingsloven av 2008 har et tydelig barneperspektiv, og den vektlegger barnas tilknytning til riket. Årsaken til den strenge praksis som vi har, er ikke loven i og for seg, men regjeringens innstramningspolitikk og tiltak fra 2008. De ble gjennomført uten lovendring, og da ble terskel for opphold hevet. De indre og innvandringspolitiske hensyn seiret over de menneskelige hensyn og hensynet til barnets beste. En ensidig vektlegging på de innvandringspolitiske hensyn er etter min mening i strid med barnekonvensjonen. I vår så var det et sterkt press på regjeringen om asylbarna. Og dette presset så ut til å virke. Det skapte håp. Men etter Unes anke så opplever jeg at vi er tilbake der hvor vi var. Og den asylpolitikken som skal føres i dette landet er i realiteten en prøve på våres humanisme. I den nye paragraf 2 i grunnloven som ble vedtatt i mai i år, så står det at statens verdigrunnlag skal være det kristne og humanistiske verdisynet. Og blant annet i asylpolitikken vil det vise seg hva slags innhold vi fyller disse begrepene med. Nå hjelper det bare to ting. For det første må vi øke presset imot myndighetene. De må ikke få fred. UNE praktiserer den politikk som regjeringen står for. Og derfor er myndighetene den rette adressen for et fornyet press. Det er ett år til stortingsvalget. Og allerede nå må asylbarna bli en av de viktige sakene foran valget. Motkreften er sterk. Men jeg mener at vi har de beste kortene på hånda. Hensynet til barna som har bodd så lenge i Norge at de i realiteten er norsk. Og for det andre, så må vi som det har sagt, vi må forberede oss grundig til den neste rettssaken med den beste juridiske kompetansen som vi har. Dere i støttegruppa har gjort en fantastisk innsats for Hjalda og hennes familie. Og dere har vist et utrolig engasjement
og en god vilje. Og selv om anken fra UNE var en nedtur, så er jeg glad for at dere ikke mister motet. Dere står på, det er jeg veldig glad for. Og kjære Hjalda, og kjære mor og far, jeg skjønner at ankesaken har vært tung å bære, og at det skapte en ny usikkerhet, og de gamle spøkelsene de dukker opp igjen. Men vi er ikke der hvor vi var før dommen. Vi er kommet lenger. For dommen ga dere rett, og den var så klar at det gir håp. Det gir grunn til optimisme når saken skal opp igjen. Vi er mange som står rundt dere med de beste tanker og bønner, og dere er omsluttet av stor kjærlighet og omsorg. Jeg har i dag fått en utfordring fra ordføreren som han nevnte om støtte til den saken som har vært ført. Fordi UNE ikke vil betale den prisen de er pålagt å betale. Den saken er også ordnet fra bispedømmets side. Det beløpet som er samlet inn, det forteller om et stort engasjement for Hjalda og hennes familie. Og det er utrolig oppmuntrende og fint. Og mange, mange vet det, følger Hjalda og hennes familie. Og de er veldig opprørt og skuffet over at anken er blitt fremmet. Det viser et stort folkelig engasjement i saken. Og et folkelig korrektiv til den politikken som føres overfor asylbarna. Nei, vi gir ikke opp. Vi står på. Og vi har som mål å vinne også neste runde. Tusen hjertelig takk til biskopen, og jeg regner med du er med oss videre. Vær så god. Vi har jo også noen unge som støtter saken. Jeg ser jo veldig mange fine unger her. Så da har vi fått besøk av en som heter Siri Therese Lier, som skal fortelle et lite eventyr for ungene. Og hun har etter utdanning innen musikk og drama, arbeidet profesjonelt innen kultur siden i 1999. Og du, jeg ser her av Arkemet at du faktisk er komiker og kåsør i norgesklasse. Ja. Det her blir spennende. Vær så god. Takk. Det er nok et eventyr mer for de voksne enn for ungene. Jeg skal bare gjøre en liten lydtest. Ja, det går fint an å bøye seg. Etter lang og tro tjeneste hadde byråkraten kommet dit hen i livet at det var på tide å bli pensjonist. Og da måtte spørsmålet komme, hva skal jeg gjøre med pensjonistalen? Hva skal jeg bedrive dagene med? Og han innså at det var én ting som hadde levd i han, som hadde vært en drøm så lenge. Han hadde nemlig lest et sagn som svært om. Et sagn om en stein. En stein som ga eien visdom. Den gangen så slo han det bare fra seg. Det går ikke an. En stein. Hvis du eier den, så får du visdom. Ja, enda kunne du leve lenger. Kanskje evig liv til og med. Men den hadde plaget han helt siden da. Og nå når han så at livet nærmet seg slutten, og han tenkte, jeg vil ikke at det skal ta slutt. Jeg vil ikke gå her og ikke ha svar på alle de tingene jeg har lurt på så lenge. Hvis jeg hadde funnet den steinen, så kunne jeg kanskje ha forstått litt mer. Levd litt lenger. Sett hvordan ting ble. Så pensjonsalderen kom. Og denne mannen her fordypet seg da tvert her nede i biblioteket. Hva fant han fram? Jo, bøker som da kunne gi ham mer forståelse av dette sagnet. Det var visst nok sånn at en vismann i Kroatia hadde eid denne steinen. Han hadde, da han bestemte seg at han hadde levd lenge nok, hvilket var uhorvelig lenge, han hadde da funnet ut at denne steinen har inget menneske godt av å eie.
Han hadde da gått ned til Lystrøm og satt denne steinen fri blant alle de andre rullesteinene. Man kunne ikke forstå det. Ikke godt av å eie noe sånt. Hadde jeg hatt visdom? Hadde jeg kunnet levd lenger? Nei. Han satte seg for å finne ut hvor denne vismannen hadde bodd. Han fant ut sånn cirka hvordan by det var. Han begynte å se på kystlinja. Aha. Den byen må det være. Den stranda er det nødt til å være. Var det noe som hindret ham fra å dra dit? Nei. Så mannen bestilte seg ferietur til Kroatia og tenkte, nå skal jeg komme til den stranda. Og han kom til den stranda. Det var en enorm opplevelse. Men vet dere hva som var enda mer enormt? Jo, det var selve stranda. Den strakte seg så langt han kunne se den veien, og endte opp en eller annen plass der. Og det var rullesteiner overalt. Skulle han bøye seg ned og ta en stein? Sagnet sa nemlig at hvis du tok denne spesielle steinen i handa, så ville den ha en viss varme. Han bøyde seg, plukket opp en stein og... Nei, det var kald. Hvordan kunne han tro han skulle finne den steinen med en gang han kom dit? Latterlig, han måtte prøve en til. Nei, det var kald. Skulle han prøve en til? Han prøvde en til, og han prøvde en til, og han prøvde en til, og han fortsatte sånn hele den formiddagen. Da han ble sulten, gikk han og spiste, og så kom han tilbake, og han fortsatte. Plukket opp steinen, og så tenkte han, nei, jeg må jo være litt systematisk. Kanskje jeg har kjent på denne steinen før? Den er kald. Jeg kastet den. Så han begynte å kaste dem ut på havet, så langt han kunne kaste. En og en stein, plukket opp. Kald i handa. Kastet den. Akal, kastet han. Og sånn fortsatte han hele dagen, hele neste dag, hele dagen etter det. Til slutt var ferieturen hans slutt. Han måtte sjekke ut av hotellet. Han fant seg et belly bed and breakfast og bodde der. For han ville ikke gi seg. Han måtte søke nytt turistvisum. Han fortsatte å gå der nede hele dagen lang. Tine på scenen. Og sånn fortsatte mannen. Han ville ikke dra hjem. Han søkte nye visum. Han fornyet. Nei, kanskje ikke så kjent der nede. Men jeg vet ingenting om reglene. Men det her endte da mannen opp med å gjøre. Og folkene i byen anså han som gal. Selvfølgelig. Så han bodde da til slutt etter at bed and breakfast dame hadde sagt at nå er det nok, nå stenger jeg. Du må bare flytte ut. Og synes selvfølgelig han var en sprø fyr. Så måtte han bo på en loftsleilighet, og siden skulle det huset selges. Man endte opp med å bo der en hel vinter. Når sommeren kom, så hadde han ingen plass å bo, så han flyttet inn under en båt som hadde rett i land på stranda. Der søkte han ly når det regnet, og om natta. Og hele dagen lang, plukket opp en stein. Han kastet ham. Og så en dag går han der. Plukk opp en stein. En kall. Han kastet ham. Plukk opp en stein. Den er kall. Han kastet ham. Plukk opp en stein. Den er varm. Han kastet ham. Takk. Tusen hjertelig takk. En fin historie. Takk. En liten gul huskelapp. Vi skal over til en jente som heter Vilde Alida Nilsen. Hun har artistnavnet Vilde Alida. Og hun skriver og spiller låtene selv. Og i anledning denne saken her, så har hun faktisk laget en egen låt som heter Day by Day. Så jeg sier bare hjertelig velkommen til hun, Vilde Alida.
låta heter Day by Day, og skrevet til her, som sagt. Og jeg er litt syk, så jeg må beklage om det ikke høres helt perfekt ut.
Tusen hjertelig takk for en nydelig sammen. Takk, takk. Tromsøværingene har vel av og til hørt på radioen en sang som heter Rønn River Rønn, med en gruppe som heter Visten. Vi har en par deltakere i fra den gruppa, han Thor Thomasen og han Olav Solvang, som skal bidra med en låt i dag også. De får faktisk selv lov å presentere det, hvilken låt de skal synge. Så vær så god, halvparten av Visten. Det meste jeg vil sagt, vi i hvert fall glad for å få være med på og bidra her. Vi skal spille en låt som heter Clouds, en helt ny låt. Loving soul down to this killing floor. Show me just what I've been waiting for. No time for begging, 'cause I don't believe you when you open up the door. Please let the light in wherever you've been. Whatever Jesus had in mind. Now when the thrill is gone, something has been called. Give me one more chance to make it wrong. Oh, these stairs are heavy, but I'm gonna climb it until you open up the door. Please let the light in wherever you've been. Whatever Jesus had in mind. Now the clouds are gathering. No time for begging, 'cause I don't believe you when you open up the door. So please let the light in wherever you've been. Whatever Jesus had in mind. Takk.
tusen hjertelig takk for en kjempelåt. Takk, takk, og vær så god. Litt utenfor det fastsatte programmet, så er det innbygger nummer 70.000 og noe smått som ønsker oss å si noen ord. Vær så god, Maria Basur. Mora på Hjalda. Jeg må beklage litt fordi jeg er syk. Jeg vil si til dere alle tusen, tusen hjertelig takk. Og dere har vist til dere selv, til Tromsø by, at hvor solidar er dette byen som vi bor i. I en vinterdag vi fikk avslag, og det var det siste avgjørelsen fra UNE. Og så vi har mistet alle håpet, vi har mistet alle tro, og så vi gikk ut i byen og så tenkte, kan det være rettferdig sånn at UNE eller disse organene som behandler asylsøkere kan tillate at en familie og ta og rive en familie fra hverandre. Er det rettferdig? Er det normalt? Er det plass for alle mennesker i dette verden, men ikke til oss? Det var veldig vanskelig. Vi vet hvordan er å bli skuffet på nytt og på nytt og på nytt og sånn mange ganger. Vi vet hvordan det er å bo ulovlig og være asylsøker, men å eksistere ikke som mennesker. Vi vet hvordan det er å miste håpet hele tiden, gang på gang. Og vi vet hvordan det er når du bor i en usikkerhet og venter at politiet skal komme og hente på natta. Vi vet hvordan det er. Men dere har gitt til oss troen og håpet tilbake. Tusen, tusen hjertelig takk for det. Hvis dere skulle ikke hjelpe oss, så kanskje var vi ikke i dag i lag med dere. Så vi var sendt for lenge siden, hver sitt land. Og jeg vil si tusen takk. Det er bare det jeg kan si til dere. Fra vår lille familie. At dere er med oss. Tusen takk til ordføreren. Tusen takk til biskopen. Tusen takk til støttegruppa. Tusen takk til Tromsø. Tusen takk til Norge. Tusen takk til alle. Dere har bevist at dere er ikke bare hjelper oss, men dere har bevist at dere er vår familie. Tusen, tusen hjertelig takk. Familien står her sammen med meg her, så skal vi avslutte det musikalske innslaget med en som heter Ingeborg Odland Kvamme. Hun er 17 år. Hun spiller uten mikrofon, og da skal vi være veldig stille, så skal vi stå her sammen med den nye familien i Tromsø. Og kjære Maria, Glabar og Hjalda, her er en begynnelse på en stor blomsterkast. En til dere hver. Vær så god.
Jeg var veldig rød, jeg må bare tørke tårene her før jeg skal begynne å spille. Jeg skal spille et stykke av en kjent urnorsk komponist Ole Bull, som skrev mye folkemusikk. Nå skal jeg komme med en veldig klisjatt klisjé, men det er noe i det, for det som vi tenker på urnorsk og folkemusikk og folketoner, er faktisk veldig internasjonalt. Hvis dere har hørt en folkemelodi et sted, så vandrer den rundt omkring, fra sted til sted, fra land til land. Og det er en veldig sånn fargeklatt folkemusikken i et samfunn. Og det er nettopp sånne familier som dere, som vi trenger som en fargeklatt i det norske samfunnet. Thank you.
tusen takk. Du er jobbet ut av å spreke på feilene. Kjempebra utført. Tusen hjertelig takk. Da har vi, som dere ser, så er vi fri for dose. Det betyr at det nærmer seg slutten på det programmet som vi har satt opp. Men først, før at vi skal trekke den loddkurven, så vil jeg gjerne gi ordet til han Helge Hole, som er leder for støttegruppa for Hjalda. Vær så god, Helge. Takk for det. Jeg har et manus som jeg har skrevet. Det er litt sånn vanskelig å overgå det som jeg har sagt før i dag, men jeg skal ikke overgå, jeg skal takke. Og på vegne av støttegruppa så har jeg fått en ære å takke, ja, både fra oss som støttegruppe og familien spesielt. Takke byens befolkning. Takke ordfører, takke biskop, takke fagforeninger, lokalt og nasjonalt, og takke politiske partier som har støttet opp om dette her. Men de jeg vil takke aller mest akkurat nå, er de som har gitt på våre stender hver lørdag i vinter og i vår. Så stoppa opp og prata med folk, med oss som står der, og rista på hodet. Og det er de som er hverdagshelter, som bryr seg og ser all den urettferdigheten som Hjalda og de 450 andre ungene må gå gjennom hver eneste dag. Men det å vokse opp på et asylmottak og livene på vent, og det er veldig overveldende sted vi opplever, og det vi opplever nå, synes jeg. Tromsø, dem har ramlet opp med urettferdighet før. Kirkehalshus-saker, og sist MUF-sak for 3 år siden så vant, og det var nesten 200 mennesker som fikk fred i sine liv og fått dannet sine familier etter det. Og det viser at det er enorm kraft i enkeltmennesker som står sammen i denne type saker, som taler Oslo og makten midt imot. Og det kan vi gi, alle sammen her bør gi seg selv en klapp for det, synes jeg. Nå. Når det gjelder innsamlet midler, så har det vært strålende å være med på disse tingene. De 100.000 kroner som vi først skulle samle inn til Humlen, advokat Humlen, som skulle kjøre saken. Og det var, vi sto ute hver lørdag, og Gert har stått, tror jeg, hver lørdag. De andre har stått nesten hver mange av dem. Men Gert har stått, og hun gir seg ikke. Altså det, ja. Og det, så, det som er innsamlingen som skjer nå, så ordfører sier han har fått en respons, det er jo helt fantastisk, vi hadde jo ikke trodd, vi har hørt jo ikke, trodde ikke hva jeg hørte, så Ronja sendte melding om oppdateringer med utropstegn bak, det er jo helt utrolig. Og det som også skjer på våres konto de siste uka, halvandre uka etter det her, har også vært veldig bra. Vi er kommet opp i nesten 70.000, vi er på 25.000 da vi startet for halvandre uka siden, så nesten 70.000 kroner inn der. Og sist uke, så når vi nevner dette med fagforeninger og store organisasjoner, så er det veldig viktig, for vi har dem også i ryggen, med oss. Og Fagforbundets landstyre hadde kronerulling sist uke, og de slår inn 6.000 kroner på Nåltal. Og tidligere så hadde vi en konferanse i Oslo, der kom NTL, Fagforbundet og andre organisasjoner og støttet med 10.000 kroner for at vi skulle kunne få lov å ha en viktig konferanse i Oslo om saken, og som også har gjort at det er blitt satt så sterkt søkelys på saken som det er blitt over tid nå. Og det må man si at alle sånne ting dropper som kommer inn, det er nøtta. Og vi kan jo ikke gi oss, vi må jo ikke gi oss, og skal ikke være. Det som er saken nå er jo at vi har fått samlet inn de 95.000 godt og vel som vi var skyldige, eller er skyldige, det vil si UNE, tal demmers, kan jeg, du får ferdig det. Men det er kommet inn. Men vi samler fortsatt inn for saken og sakene fremover, for vi alltid vil være saker som kommer, og i Tromsø så oppretter vi nå en støttegruppe, overordnet støttegruppe som skal inn i Brønnøysundregister, som skal styres i forhold til, vi har sitt eget styre, som skal kjøre hvordan saken vi etter hvert skal kunne ta. Og så vil jeg si noe om det å være i front. Å stå frem og være frontfigurer for alle de 450 unger som Hjalda-familien har gjort, har til tida vært veldig, veldig belastende for dem. Og de trenger masse støtte rundt seg fortsatt fremover, og det skal de få, det vet de, men vi vet at dette er tøffe tak. Hver dag, hver uke.
Så de har oss med på veien, som ordfører sier, på kjølås, og så sier det er, det her er viktig å støtte opp, ikke bare for dem, men for de 450 andre. Og det å leve på synmottak med unger, med minimum midler å rutte med, man kan egentlig ikke forestille seg hva, dette, hva det gjør med mennesker. Og det gjelder alle de 450, ikke bare våres familie, som vi blir veldig glad i, som viser ansiktene sine, og så tør det å stå i det. Helt, det er helt niska de har vært igjennom over tid. Der de sitter og venter, og sitter og venter, nå har de forføyning, som vil si de er lovlig mens saken pågår, og den er avgjort. Men alle de andre, de må sitte og vente med daglig rettssak, hva som skjer i natt, i morgen, eller dagukene som kommer. Det er en totalt umenneskelig situasjon å være i. Og så vil jeg berømme pressa, jeg vet ikke om det er noe der nå ifra, men det er en fantastisk viktig funksjon de har i sånne saker som de har, der de hører på folket. Og det er talerør som bekrefter demokratiet i Norge, som er kjempeviktig, og blir veldig, veldig viktig for. Forrige gang da vi vant sak i forhold til MUF for 3 år siden, da var det egentlig pressa som vant sammen med oss. Det er ikke noe tvil om det. Og så vil jeg si litt om støttegruppas videre politiske arbeid fremover. Det skal vi gjøre sammen med blant annet støttegruppa i Bergen med Natans. Og den, lederen der i støttegruppa er jurist, og hun har undersøkt ganske mye om UNEs liv og levende. Det er ikke mye godt å si på, i mange sammenhenger. Så vi skal kjøre turbo i forhold til det og fremover. Vi er nødt til det. Og nok en gang, tusen takk til alle gode folk i Tromsø på vegne av familien og støttegruppa som forresten består, så støttegruppa består forresten av engasjerte, flotte mennesker som står opp og står på stand og har masse ideer å hjelpe meg. Det er helt fantastisk. Og takk til Maria, Jabbar og Jalda som orker å stå frem i media sammen med. Det er slitsomt, jeg vet. Og hvordan en nasjon velger å ta seg av de svakeste grupperne i samfunnet er en indikasjon på hvor godt det egentlig står til her hos oss. Og per i dag synes jeg det står veldig dårlig til i Norge. Forferdelig. Så det må vi gjøre noe med og skal gjøre noe med. Og helt til slutt så vil jeg bare si det at UNE skal jeg være glad de ikke har kontor i Tromsø. Da vil jeg gi en blomst til festkomiteen, som blant annet er han, Martin. Ja, da er vi kommet til et høydepunkt her. Og da skal vi ha en meget, meget alvorlig trekning. Så da vil jeg tilkalle først en advokat og en ordfører. Så vil jeg ha kirka med, vil jeg ha en biskop opp her. Og så vil jeg ha en som skal holde øye med de her to. Det er en fra støttegruppa, så Elisabeth, kan du komme? Og så vil jeg faktisk ha den som skal trekke loddene. Det ene loddet på den flukturven. Det kan ikke være noen andre enn hun. Vær så god, kom opp her. Og med den trekningen der, så sier jeg fra festkomiteen i hvert fall tusen takk for oppmøtet. Alle sammen. Det har vært helt fantastisk. Det har vært tidligere å gjøre trekningen. Takk. Takk. Der står det. Q52. Nei! Q52. Rosa ku. Det skjer ikke noe å se sånn. Thank you.
Da kan dere se tomseværingen. Tenk så godt fortøvet. Da er det bort en annen tomseværing. Det gjelder helt mye.